Jeg tror ikke den tilhører deg. Men hvordan I huleste kom den seg inn der? Lloyd, gå. Snart Teen Titans Go klare. Med nye mysterier å utforske med bekken, gjelder det å velge sitt lag av eventyrere med omhu. En trofast kriger, en fryktløs bueskytter, og en klok gammel trollmann. Ja, nesten I hvert fall. Og selvfølgelig helten. En verden av eventyr klar for å bli utforsket I helt nye episoder av vår egen serie, Bekkens helter. Se den her på Cartoon Network, og se enda mer på HBO Max. Prins Ivandoe, arving til det mektige geiterike. Unnskyld, bukkerike. Det mest oppdragete oppdraget fortsetter for den gylne fjær. Med nye eventyr. Hurra! Og nye utfordringer. Se den splitter nye serien, den tapre prins Ivandoes heroiske ferd på Cartoon Network og HBO Max. Helt nye Monkey Kid, bare på Cartoon Network. Hør her. Vi har et lite problem. En ny fiende har oppstått. Spider Queen. Og det MK sin største utfordring til nå. Men med sine nyoppdagede evner finner han nok en måte å stoppe henne på. Du klar for eventyr? Se helt nye episoder om Monkey Kid på Cartoon Network og HBO Max. Nå Teen Titans Go klare! Forsiktig! Han skikkelig slem! Åh, jeg har den! Jeg har den ikke! Overraskende kjapp. Ta det rolig. Søren, den klissete. Frihet! Vi mistet Beast Boys hjerne. Dette ille. Veldig ille. Hva skal vi gjøre nå? For de fleste vil en... Snart skal vi se hvordan eple- og løkvennene våre klarer seg I storbyen. Straks kommer eple og løken. På tide å vise hvor god gamer du Cartoon Network stappfull av fete spill. Du kan spille på mobilen, på datamaskinen, eller på nettbrett med alle yndlingskarakterene dine. Så gå inn på cartoonnetwork.nu eller søk på Cartoon Network spill og slå deg løs! Med nye mysterier å utforske med bekken gjelder det å velge sitt lag av eventyrere med omhu. En trofast kriger, en fryktløs bueskytter og en klok gammel trollmann. Ja, nesten I hvert fall. Og selvfølgelig helten! En verden av eventyr klar for å bli utforsket I... Helt nye episoder av vår egen serie, Bekkens helter. Se den her på Cartoon Network, og se enda mer på HBO Max. Prins Ivandoe, arving til det mektige geiterike. Unnskyld, bukkerike. Det mest oppdragete oppdraget fortsetter for den gylne fjær. Med nye eventyr. Hurra! Og nye utfordringer. Se den splitter nye serien, den tapre prins Ivandoes heroiske ferd på Cartoon Network og HBO Max. Nå kommer eple og løken. Går det bra med deg? Ja. Men med magen... Nei. Her. Ta en sjøfarers støtte. Eple, jeg veldig heldig som har deg som bestevenn. Jeg lot meg blende av valen, og så ikke at maritimerne var en gjeng med elitistiske snobber. Jeg så lei for at de lo av deg. Hæ? Se, fisken setter pris på at du var sjøsyk. Hæ?
Plassen er det tid for vårt nye show, Monkey Kid. Med nye mysterier å utforske ved bekken, gjelder det å velge sitt lag av eventyrere med omhu. En trofast kriger, en fryktløs bueskytter, og en klok gammel trollmann. Ja, nesten i hvert fall. Og selvfølgelig helten! En verden av eventyr er klar for å bli utforsket i helt nye episoder av vår egen serie, Bekkens helter. Se dem her på Cartoon Network, og se enda mer på HBO Max. Prins Ivandoe, arving til det mektige geiterike. Unnskyld, bukkerike. Det mest oppdragete oppdraget fortsetter for den gylne fjær. Med nye eventyr. Hurra! Og nye utfordringer. Se den splitter nye serien, den tapre prins Ivandoes heroiske ferd, på Cartoon Network og HBO Max. Møt Isbjørn. Isbjørn står her. Han er kanskje liten, men han har store talenter. Han er en rockestjerne. En kriger. Isbjørn er modig. Og mer enn noe annet, modig. Og vi må heller ikke glemme Panda. Jeg heter Panda. Han elsker kjærlighet. Om den så kommer fra vennene hans. Vi kan bygge hundrevis av venner som vi kan feste med. Eller brødrene hans. Nesten like mye som han elsker mobilen sin. Å, takk og pris. Vi is. Wow! Sist, men ikke minst, så har vi Gris. Jeg heter Gris, og dette er lillebrødrene mine. Han er sine brødres aller største fan. Lillebror, lillebror. Og han er alltid den første til å oppsøke eventyr. Selv om det ikke alltid går som planlagt. Store eventyr kommer i små esker i det fantastiske showet Vi Babybjørner på Cartoon Network. Nå er det tid for vårt helt nye show, Monkey Kid. Har du fri i kveld, eller? Ja, Pixie var litt grei etter at jeg hadde ryddet bort alt i håret og betalt ham for all maten. Så, har du lært noe? Skal jeg love deg? Åh, Monkey King-marathon! Opp med lyden! Åh, takk! Det er straks tid for kjempekule sverdkamper! Ninjago starter rett etter pausen. På tide å vise hvor god gamer du er. Cartoon Network er stappfull av fete spill. Du kan spille på mobilen. På datamaskinen. Eller på nettbrett med alle yndlingskarakterene dine. Så gå inn på cartoonnetwork.no eller søk på Cartoon Network spill og slå deg løs! Prins Ivandoe, arving til det mektige geiterike. Unnskyld, bukkerike. Det mest oppdragete oppdraget fortsetter for den gylne fjær med nye eventyr. Hurra! Og nye utfordringer. Se den splitter nye serien, den tapre prins Ivandoes heroiske ferd, på Cartoon Network og HBO Max. Det er tid for å møte våre ninja-venner. Ninjago starter nå.